seier i år igjen, som I fjor så ble du matchreddende og bestemann. Ja, det var, var gøy det. Vi klarte å... De skåret overraskende få mål, det må jeg si. Det var litt, litt tynt, så det, det holdt, heldigvis. Du var litt stresset etter hockeydelen, litt få skåringer der, men så ordnet det seg med få skåringer her, gitt. Ja, vi var helt sikre på at vi kom til å tape det faktisk etter hockeymatchen, så, men det, vi klarte det, så det var bra. Du ble banens beste, men det Ylven som går ut på pokalen, han nekter å innføre seg. Skal han på plassen sin, sier han? Ja, han kaptein, da. Det var en eller annen som sa at han var kaptein, så ble det sånn. Men du får kjenne litt på pokalen, pokalen du også. Ja, den står ved siden av plassen min. Ylven, det ble seier til slutt. Holdt dette her? Det holdt helt inn. Det trodde jeg nesten ikke etter den hockeykampen her, men vi var sterke I dag, og Follo var god bakerst, så det holdt. Imponerte på fotballbanen alle gutta, altså? Alle gutta var gode da, faktisk. Vi strukturerte bra, klart at Freddy bare dro et tungt lass, men jeg synes vi gjorde vårt. Og så fikk dere pokalen tilbake, og du, du har tatt ansvar for den. Den blir hos meg. Den, den blir hos oss. Det, den skal ingen steder fremover. Største pokalen du har vunnet, eller? Det nok faktisk det, ja. Tror det Pokalen som vi får se ordentlig, ja. Det super. Det fint, den får plassen tilbake I garderoben. Den får plassen tilbake I garderoben. Kanskje du skal flytte rett under, da? Ja, det helt riktig.